Hillemmen jeg setter store nå, ei fagraste linderelv i alle, tæren ville gullharpa slå. Hallo alle sammen, jeg heter Patrick, jeg er 21 år gammel, jeg kommer fra Libanon. Jeg bestemte meg for å begynne å lære meg norsk litt mer enn 4 måneder siden, tror jeg. Ja, 4-5 måneder siden, ungefær. Og ja, for å kunne gjøre det, har jeg kjøpt meg en veldig bra bok som kalles Colloquial Norwegian, som er en kjempebra bok. Og etterpå så har jeg lastet ned andre gode bøker, som til eksempel På vei, som er også totalt på norsk, og den andre bok som kalles Norsk nå, og så videre. Og ja, disse bøkene er veldig bra hvis dere vil lære seg konjugasjonen og grammatikken av språket. Det er veldig bra. Så først og fremst, jeg har bestemt meg for å lære meg dette fantastiske nordgermanske språk på grunn av kulturen, på grunn av den norske kulturen, den eksepsjonelle norske kulturen som jeg beundrer veldig mye, og som jeg tror er virkelig fascinerende og virkelig imponerende og helt interessant for meg generelt. Jeg skal si at jeg elsker alt om Norge, virkelig alt. Jeg elsker byene og landsbyene, fjellene og fjordene, isbreene og nordlyset, vannet, den rike norske kulturen siden oppføringen av vikingene til Norge, og språket selvfølgelig. Og naturligvis elsker jeg den mentaliteten, tror jeg, ja, naturligvis. Og ja, hva skal jeg si mer? Og ja, jeg tror at for å kunne dykke dypere inn i kulturen av et land, blir det virkelig uunngåelig for å lære seg det tilhørende språk, som jeg tror er en nøkkel eller en bro til sivilisasjonen. Ja, jeg tror at det blir virkelig nødvendig for å lære seg det tilhørende språket. Og ja, hva skal jeg si mer? Ja, i de siste årene så har jeg møtt mange nordmenn i utlandet som har vært der for å ha en bra tid med familiene sine eller med vennene sine. Men det har vært et problem for meg. Jeg kunne ikke kommunisere med dem. Og det var virkelig synd for meg. Vi hadde kommunisert utelukkende på engelsk. Ja, vi hadde kommunisert på engelsk, men det var et problem for meg. Det var synd at jeg ikke kunne kommunisere på norsk. Og ja, fordi jeg hadde et brennende ønske for å kunne snakke, eller for å kunne kommunisere med dem i morsmålet deres. Og det var virkelig synd for meg. Og ja, jeg visste ikke hvor nær svensk og norsk faktisk var til i fjor, når jeg dro til Tyskland om våren, og prøvde å snakke på svensk med nordmennene der som jeg har møtt. Forresten, min svensk er nesten flytende, skal jeg si, tror jeg. Min kunnskap i svensk er høyere enn min kunnskap i norsk, tror jeg. Og ja, det svenske språket har hjulpet meg veldig mye gjennom læringsprosessen i det norske språket, skal jeg si. Og ja, så da jeg snakket med dem på norsk, da jeg snakket med nordmennene på svensk, så kunne de forstå nesten alt jeg sa. De kunne forstå nesten 90% jeg sa, og jeg var veldig glad i dette. Jeg var veldig fornøyd i dette. Og ja, også har jeg blitt veldig overrasket for at de kunne forstå, for at jeg kunne forstå norske deres. Jeg var virkelig overrasket over det. Og ja, men det var liten vanskelighet, så å si. Men hvem bryr seg? Vi hadde kommunisert med hverandre, og det har vært ingen større problem, så å si. Ja, og det var utrolig godt for meg at jeg kunne kommunisere på svensk, og de kunne forstå min svensk, og ja, det har vært en veldig bra erfaring for meg generelt. Og ja, jeg vet allerede at norsken min er ikke knallbra, i alle fall.
Jeg må jobbe mer på uttalen min. Jeg må forstørre mitt vokabular. Og ja, mange andre ting som jeg må gjøre. Men jeg sikker på at det skal bli bedre I fremtiden med ganske praksis, med ganske eksponering for språket. Og ja, men ja, jeg tror at men ja, det finnes høye motivasjon og høye lidenskap for språket, og det det som holder meg gående, tror jeg. Og ja, jeg glemte å fortelle dere at jeg skal reise til Norge denne sommeren. Det skal bli I juli for 9 dager, tror jeg. 8-9 dager. Og ja, jeg skal besøke Oslo, Moholt, Bergen. Altså alle disse vakre byer som jeg skal besøke. Og ja, hvis jeg skal ha tid, så skal jeg dra også til Trondheim, forhåpentligvis. Og ja, det var hovedårsaken hvorfor jeg har bestemt meg for å lære meg norsk I begynnelse. Og ja, til slutt skal jeg takke dere for oppmerksomheten. Jeg virkelig takknemlig for det. Og hvis dere har noen kommentarer eller forslag om hvordan jeg har lært meg norsk alene, eller hvordan har jeg gjort alt det, vennligst skriv meg ned I kommentarfeltet eller kommentarboksen. Jeg vet ikke hvordan man sier det på norsk, men det gjør ikke noe. Og ja, jeg skal gi dere en svar så snart som mulig. Selvfølgelig. Og ja, hvis dere vil spørre noen, også skal jeg gi en svar til dere. Og ja, det var alt. Og ja, hvis jeg har gjort noen feil, vennligst la meg vite, for at jeg vet at jeg har gjort mange av dem. Jeg har begått mange av dem. Og jeg skal fortsette det veldig mye. Og ja, takk så mye en gang til, og vi snakkes senere. Ha det bra! Hun Vettastrid var så god som hun så grum som hun så vakker som hun Hun lokka en kar fra Hellingdal med hus og med gard og med hest og med sal og med 1100 slik.